Vi skal gå videre til en ny interessant og spennende time her på konferansen. Ludvigsen-utvalget, som professor Sten Ludvigsen-Leie hadde som mandat å vurdere fagene i grunnopplæringen opp mot kravene til kompetanse i et fremtidig samfunn og arbeidsliv. Intet mindre. Et stort mandat, hadde noen spurt meg, men utifra det mandatet så er det jo grunn til å tro at utvalget sin melding kan komme til å sette spor og legge premisser for nettopp den fremtidige skolen i landet. Fornying gjennom fagområder og en bred forståing av omgrepet kompetanse, det stod sentralt når NOU 215-8 Fremtidens skole kom i juni i år. Det er derfor det samme tema også er fokusert på denne konferansen, og da med tilføyelsen implikasjoner for skole og PPT. Det er glede å ønske utvalgets leder Sten Ludvigsen velkommen til oss. Vær så god, den neste timen er din. Først, tusen takk for invitasjonen. Det er veldig flott å få lov til å komme hit og få presentere dette arbeidet for dere, som vi håper skal forandre hverdagen til hver enkelt av dere de neste 20 årene. Det første var en litt pretensiøs sagt, men jeg tenkte at noe må vi gjøre siden jeg er først etter lunsj. Og det pleier å ha som implikasjon at man må ha noen vekker underveis. Når vi startet det utvalgsarbeidet, så hadde vi nok ikke tenkt at konklusjonen skulle være så tung på betydningen av fagfornyelse og betydningen av nye kompetanser som utvikles i skolen. Det kom gjennom analysearbeidet, det kom gjennom de rapportene vi fikk og så videre. Så de konklusjonene vi trekker er genuint del av de spørsmålene vi har stilt, det vi har undret over, og det vi har lest og jobbet med, og de erfaringene vi har blitt gjort til del gjennom det arbeidet. Og det er viktig å minne på at kunnskapsløftet, når det kom, så sier man at det var en styrings- og innholdsmessig reform. Men mer presis kan man si at kunnskapsløftet var en stor styringsreform, og det var en overgang fra innholds- til kompetansemål. Men det var ikke noe gjennomgang av innholdet i norsk skole i det arbeidet. Så det er altså veldig mange år siden vi har gått systematisk gjennom hva vi eksponerer norske elever for hver dag i forhold til det tiårige forløpet og i forhold til fellesfagene i videregående skole som vi har hatt som mandat. Vi har levert to utredninger. Og den første, som heter Elevenes læring og fremtid av skole, er et kunnskapsgrunnlag. Og for de som er glad i semantikk, så er det viktig at det står ett kunnskapsgrunnlag. Det står ikke kunnskapsgrunnlaget. Altså skolen kan ha flere typer av kunnskapsgrunnlag, og man kan ha masse informasjon om enkelever, spesielle grupper og så videre. Det vi har gjort er litt med å syntetisere det som det er en bred konsensus om, det man kan si er et nasjonalt nivå. Samtidig så har vi koblet det mot andre typer av studier som gir oss blikk inn i hverdagen til elevene, hva de faktisk eksponeres for. Så på det grunnlaget så går vi jo mer forslagsrettet til verks i det som selvfølgelig er hovedutredningen, fremtid og skole. Men for fagpersoner så mener jeg at den første NOU-en er like viktig, for den gir mange av begrunnelsene som ikke utdypes i nummer to. Begge de to her er jo relativt korte. Det er vel en halv Djupedal til sammen. Og det er lettlest.
Og jeg kan si at det er veldig godt skrevet, fordi at jeg ikke har skrevet så mye selv. Vi hadde et fantastisk sekretariat som var rett og slett veldig flinke til å utvikle og skrive tekst, og så har utvalget og utvalgsledere følt utrolig nøye med. Så det ikke en setning her som ikke skrevet om minst fem ganger. Så det det som ligger bak. Hovedmandatet vårt var knyttet til å se hvilke kompetanser trenger vi i fremtiden, og det er jo på et vis umulig å spå om veldig konkret. Derfor så brukte ikke vi scenarier eller noen forecast og mange av de kule teknikkene man kan bruke, men vi prøvde å gå mer grunnleggende til verks og si hva de store utfordringene for elevene, og hva slags kompetanser trenger de, og så ender vi da opp med et sett av kompetanser som vi mener avgjørende. Og så vil mange av nyansene i de kompetansene, de krever ytterligere spesifisering, læreplanarbeid og så videre, og det neste steg i prosessen. Men det betyr at vi mener at fagene skal fornyes. I dag tidlig så var jeg på HF-fakultet på Universitetet i Oslo. Da hadde jeg forberedt meg på å møte skikkelig kritikk. Så jeg når jeg gikk over broen i forskningsparken for de som har vært der, så tenkte jeg nå må jeg stå fast. Og så sa ledergruppa på HF, vi klar for fornyelsen. Og det imponerende i et fagfelt som beskyldt for å være konservative, men det gir et veldig godt eksempel. De sier at for eksempel i norskfaget så utvikles det de kaller for kanon. Den bare øker og øker og øker, og det uendelig. Så uten at man gjør fagflyende grep, så betyr det at vi eksponerer elevene for mer og mer og mer innhold, som blir vanskeligere og vanskeligere for de å forholde seg til. Det gir ikke mestring. Så det en stor utfordring for alle som involvert i skolen å jobbe med fagfornyelse, sånn at det faktisk fører til den læringen for elevene som vi ønsker. Utvalget legger vekt på noen hovedorienteringer. Og det første at elever i dag jobber ikke lineært i lærebøker som mange av oss gjorde når vi gikk på skolen. De jobber med multiple kilder, de kobler ressurser, de kobler bilder, lyd, tekster til multimodale produkter. Så de jobber også på andre måter. Det en annen kognitiv sosialisering enn det mange av oss har erfart. Så det altså en betydelig endring i hva slags kognitivt, sosialt og emosjonelt arbeid elevene skal utføre. Det en analyse som har implikasjoner for hvordan fagene skal se ut og hvordan de skal bygges opp. Og de multimodale tekstene består av ofte ganske kompliserte, grafer, tabeller og så videre. Så bare man åpner en avis som Aftenposten, så vil man se hvor mye av det som formidles, som kondensert i typer av representasjoner, som for eksempel et enkelt kart eller en tabell og så videre. Og da må man jo forstå hva som X- og Y-aksen og hva som faktisk innhold i det, som ligger i de uttrykkene. Derfor må vi trene elevene på det fra veldig tidlig. I tillegg så mye av den informasjon som kommer til elevene er jo ikke nødvendigvis kvalitetssikret. Lærebøker en kvalitetssikret ressurs. Det som de finner på nettet ofte ikke gjort det. Så det betyr at elevene må utvikle mer, en større kapasitet til å tenke kritisk om den informasjon de får tilgang til. Og de må gjøre etiske overveielser. Han lille gutten der, til nederst, han vet jo ikke hva han driver med. Men han kan enda få seg en ny kjæreste på nettet. Forutsatt av ny, det betyr at han hadde en fra før, kanskje den første. Men det kan hende han legger ut informasjon som han angrer på resten av livet. Sånn var det ikke når de fleste av oss vokste opp. Så det en ny tid som vi må greie å lage skolesystem som tar hensyn til. Vi har fått bevepnet av politiet i Norge. Det betyr at de sosiologene som har skrevet om risikosamfunnet beskriver et annet samfunn enn det mange av oss vokste opp i, som vi tenkte var uendelig trygt.
sånn at det mange forhold ved selve samfunnsstrukturen og de hverdagserfaringene vi får, som endrer seg over tid. Og vi mener at de endrer seg så betydelig at de må selvfølgelig ha betydning for skolen. Vi legger avgjørende vekt i forhold til fagspesifikke kompetanser og i forhold til det å utforske og skape som elevene i større grad må gjøre, at det er også knyttet til vitenskapelige metoder og tenkemåter. Og da tenker vi ikke at de skal tenke ned det som forskere som 60 år gjør, men de skal også trene seg i en måte som systematisk. Og måtte tenke på å stille spørsmål på, og så videre. I naturfag så har vi forskerspillen. Det en middels suksess. Også fordi at det mange av det naturfaglige rundt det, som organisert på andre måter. Og det få land som liksom har gode mekanismer for å dyrke fram en nysgjerrighet i forhold til mange av fagene som viktige for fremtiden. I tillegg så vil jo det digitale, altså hele digitaliseringen av samfunnet, har stor betydning. Og jeg synes det viktig å si at det ikke bare knyttet til vitsnippstyrker, men hvis man ser på håndverkere som man da besøker, enten det en rørlegger eller en elektriker, så kommer de med instrumenter som digitalisert, og som de leser av informasjon gjennom. Jeg hadde besøkt et par elektriker for ikke så veldig lenge siden, og da drev han senioren rett og slett å trene lærlingen i å lese et instrument. De drøftet ikke hvordan det instrumentet egentlig var satt sammen, hvordan det virket, og hvorfor de produserte de dataene de gjorde. Det kan hende de gjorde senere på dagen. Men det bare illustrerer at det med digitalisering liksom griper inn i hele måten vi arbeider på. Så derfor så har utvalget valgt et begrep som kunnskapsintegrasjon som vilkår for allmenndanning. Det betyr at kunnskap både har en dannende funksjon, og det ikke eksklusivt for kunstfagene, men det gjelder for alle fagene i skolen, den danningsfunksjonen. Og i tillegg så har en instrumentell del som knyttet til en målrettet arbeid mot yrker og samfunnsliv for øvrig. Men det må da greie å integrere fra flere kilder, blir viktigere og viktigere. Forskningen som vi har på det viser at dette noe av det vanskeligste vi eksponerer elevene for. De aller fleste elevene. Ok. De antagelser som utvalget la til grunn når vi sier at det ett kunnskapsgrunnlag, at vi ønsket å beskrive, først ha det vi vet om utdanningssystemet, og det ikke sånne enkeltsaksinnlegg som man ser i avisene. Det synspunkter. Det gjør vel at vi vil en oversikt over hvordan dette systemet virker i stort. Men det betyr også at de grovkornede beskrivelsene vi gjør må suppleres med detaljstudier. Så det vi da gjorde var å stille et sett av spørsmål som vi kan besvare på ulike måter av oversiktsstudier til mer detaljerte studier om hvordan det faktisk virker i praksis. Så det på den måten vi har hatt et metodisk inngang til det arbeidet med hvordan bygger vi bevis, hvordan skal vi ha dekning for de påstandene og argumentene som vi legger fram, og det har vi gjort da gjennom å bruke ulike typer av forskningsarbeider. Så det vi har brukt jo evaluering av kunnskapsløftet. Det 60 rapporter, 3 synteser som evaluerer kunnskapsløftet så grundig som rimelig å gjøre. Vi har sett på mye av den nyere forskningen fra økonomer, sosialpsykologer, sosiologer og andre om forholdet mellom elevenes læring knyttet til sosiale og emosjonelle kompetanser. Den kommer fra ulike kilder. Vi har sett på annen relevant forskning om kompetansebehov i arbeidslivet, og sett hva arbeidslivet rundt oss, privat og offentlig sektor, trenger av kompetanse fremover. Men vi har ikke brukt prognoser fra SSB som sier at 2/3 av norske befolkningen i 2060 eller noe sånt må jobbe i helsesektoren. For det noe de viser. Det rett og slett helt umulig. Og i hvert fall når oljesektoren har en opps i dollarprisen, eller på et fall at olje er nede i 40 dollar.
Så det betyder at vi har ikke lagt vekt på den type prognoser som, som man kunne ha gjort. Da kunne vi liksom lagt ned halvparten av norsk skole og så målrettet mot helsevesenet. Det tror vi ikke hadde vært fornuftig. Og jeg sier det med litt ironi, for at den type fremtidsprognoser faktisk ikke er spesielt sikre i forhold til hva elevene trenger å lære nå og fremover. Så har vi vært i samtaler med organisasjonene, eller det jeg liker å kalle for det offentlige skolen Norge. Det er ganske stort og sammensatt, veldig mange. Jeg visste ikke at vi hadde så mange landslag, bortsett fra fotballlandslaget. Men det har vi, og de har gitt gode innspill i forhold til ofte sine domener. Og så har vi bestilt konkrete rapporter på for eksempel 21st Century Skills fra Universitetet i Oslo, sosial ulikhet fra NOVA, og hvilke typer av vurdering man kan gjøre for å vurdere for eksempel skoleutbytte, eller det som SSB kaller for the value added model, som har vært fremme i mediene det siste. Så foreslår utvalget noe som for mange er kontroversielt, at det med sosial og emosjonell kompetanse skal være gjennomgående for når man også arbeider med fag. Og jeg har lyst til å ta et lite eksempel fra hverdagen før jeg går inn på det. På søndag så er jeg barnebursdag, og da var en far som var en datter i første klasse, og hun hadde fått beskjed hjem at hun skulle liksom trenes på det som står her, det å vise vennlighet, respekt og omsorg for andre, og ta den andres perspektiv. Da er du 6 år. Og jeg er litt usikker på om det var førsteklassningen eller faren som syntes dette var mest slitsomt. Så vidt jeg kunne bedømme moren, så spratt hun unna diskusjonen og hentet seg med kaffe. Men når det er politisk motstand mot å faktisk å ta det sosiale, emosjonelle livet som er i et klasserom, og også jobbe systematisk med det, så er det faktisk litt overraskende. For dette handler om helt vanlige ting som vi jobber med. Dette handler ikke om personlighetstester og dype personlighetstrekk, men det handler om på den sosiale emosjonelle siden, det å kunne ha utholdenhet på en oppgave, minimum av selvkontroll, motivere seg for å nå mål, samarbeide med andre med respekt og omsorg, håndtere følelser og så videre. Og det er klart at for en første land så må det jo være litt liv der, men det kan fortsatt være preget av respekt for andre. Og for førstelassing så er dette helt naturlig. For oss voksne så blir det litt rart. Så her er det jo viktig at vi greier å desentrere i psykologisk forstand og si hva er viktig for at de elevene som er i skolen nå skal kunne utdannes på dette på en fornuftig måte. Og det interessante med disse studiene er jo at dette er en like viktig faktor for kognitiv utvikling som den kognitive utviklingen i seg selv. Det er man ikke veldig i tvil om lenger. Når jeg studerte for snart 30 år siden, så visste vi ikke det. Og det betyr at det er en veldig sterk relasjon, jeg kan ikke si at den er kausal, men altså det er en veldig høy korrelasjon mellom kognitiv og sosial og emosjonell utvikling. Og det er noe av det som utvalget legger mye vekt på, og som vi har lagt vekt på at er viktig at ikke bare står i generell del, men også er en del av det faglige arbeidet. Og noen mener er å trekke det for langt. Utvalget mener ikke det. Vi mener at vi har et kunnskapsgrunnlag for å si at det må vi gjøre. Og så må vi gjøre det på kloke måter. Det ser annerledes ut for en førsteklassing enn det gjør i 2 eller 3 fy på studiespesialisering. Sånn at man må også da med litt klokskap se hvordan man trener på dette i ulike faser av elevenes liv. Og i forhold til kognitive, sosiale og emosjonelle kompetanser, så besitter vel det systemet som dere er en del av, altså spisskompetanse som ikke finnes ved skolene. Så for å lykkes med det arbeidet, så blir jo samarbeidsflaten mellom PP-tjenesten, altså ulike spesialistfunksjoner, og skolenes arbeid helt avgjørende. Noen elever må sannsynligvis testes, det må være kartlegging og så videre, og så må man se hvordan man skal
praktisk sett løse dette i skolens hverdag. Men her oppstår altså en veldig klar samarbeidsflate mellom dere og resten av skolen i forhold til det som hovedideen med utdanning og i grunnopplæringen. Så de utviklingsstrekkene vi har sett på altså peker klart i en retning at vi må tydeliggjøre hva som de ulike kompetansene, og jeg skal gå inn i disse nå. For de som har jobbet med utdanningssektoren, så det som viktig å jobbe med læreplaner. Og da sier vi at læreplanarbeidet for skolen kan ikke starte i enkeltfag, for da får man sånne siloeffekter. Det vil si at naboen ikke vet hva den andre gjør. Så vi har sagt at læreplanarbeidet må starte for eksempel i fire områder, i matematikk, naturfag og teknologi, i språkfagene, både norsk og i fremspråk. Og vi foreslår jo at man starter tredje fremspråk langt tidligere enn man gjør i dag. Det sier også forskningen veldig tydelig at det mulig. Samfunnsfag og etikkfag og praktiske estetiske fag. Og på det siste så foreslår vi at de fagene må styrkes. Også fordi at de siste 30 årene så har deler av de fagene blitt, som bruker litt business-språk, de har blitt outsourcet til en annen sektor. Altså kultur og musikk fjernet ut av skolen, tatt ut av skolen, og det en liten del av dette arbeidet i skolen. Det betyr at hvis ikke det betyr også at kompetansen ute, så SSB sine beregninger av hvem som har kompetanse til å jobbe i disse fagene, det viser at det en dramatisk situasjon for norsk skole. I tillegg så får ikke de lærere som har kompetansen faktisk jobbe i skolene, fordi de prioriteres ikke i logistikken av læringskompetanse. Og da får ikke elevene en positiv mestring av å møte enten det kunst, design, håndverk eller musikk, hvis de ikke møtes av kvalifiserte fagpersoner. Så sier vi at det å lære seg fag henger tett sammen med metakognisjon og selvregulering. Forskningsgrunnlaget på de punktene veldig solid. Og det altså helt avgjørende hvis du skal lære noe som helst avansert innhold, at du har et repertoar av metakognitive strategier for hvordan du går fram. Og de trenger ikke være så avanserte, men de må kunne vite at du må se etter ulike nøkkelord i tekst, du må kunne tolke teksten, du må kunne oppsummere den, og så videre. Og det krever metakognitive strategier, ikke bare at du leser en tekst. Og i forhold til selvregulering, som vi har koblet litt tettere sammen enn det forskningsmiljøene noen ganger liker, så det knyttet av hvordan du inngår i samspill med andre, hvordan du regulerer det både kognitivt, sosialt og emosjonelt i arbeidet. Så vi mener at det arbeidet må styrkes, og at alle de som gjennomgår en lærerutdanning fra 2017 må trenes i lærerutdanningene for å mestre forhold mellom fag og metakognisjon og selvregulering. Sånn ikke det i dag. Så legger vi vekt på den kompetansen i å kommunisere, samhandle og delta. Og der trekker vi opp inn de fire av de fem grunnleggende ferdighetene, lese, skrive, muntlig og digital kompetanse, som der i dag. Men som evalueringen av kunnskapsløftet viser at ikke implementert på en god måte gjennomgående. Og dels det knyttet til sannsynligvis skolens kompetanse, og dels det knyttet til at selve begrepsapparatet med grunnleggende ferdigheter delvis misforstått. Grunnleggende ferdigheter betyr i realiteten i forskningslitteraturen advanced skills, som noe annet enn grunnleggende. Så vi foreslår at man bytter rett og slett vokabular og begrepsapparat på det, og definerer dette som de sentrale kompetansene. Og i tillegg bør det ikke være sånn at alle fag ansvarer for alt. Det en ansvarpublisering. Vi vil at noen fag har mye mer regi enn andre på disse kompetansene. Så sier vi at det å kunne utforske og skape blir viktigere og viktigere. Det ikke bare privat sektor som trenger innovatører. Altså, de trenger alle å trene ideen om at man skal produsere noe. Eleven produserer masse digitalt. Og samtidig må det være preget av systematikk og en kritisk tenkning.
Så det legger vi også avgjørende vekt på, at innenfor alle fagene så skal man trene elevene I både det utforskende og skapende, men samtidig den kritiske tenkningen. Så når man går inn I utredningen, så vil man si at dette videre spesifisert, men vi mener at det fornuftig å ha fire områder som gir en hovedretning for skolens arbeid. Så knyttet til fagfornyelse. Da det noen områder som vi trenger oss nærmere. Først det de fire områdene, så legger utvalget helt avgjørende vekt på det som vi definerer som dybdelæring og progresjon. Om dybdelæring mener at elevene gis tid til å gå inn I faglig innhold. Ikke bare ha noen få timer og så hoppe videre på neste tema. Og de fleste utdanningssystemer, også det norske, har det som et stort organiseringsproblem, og jeg skal vise hva det betyr om kort tid. Så sier vi at byggesteiner I fagene sentrale. Der har vi gjennomgått læreplanen og sett på hvilken måte det en gjennomgående systematikk I læreplanene, og det finner de ekspertene vi har brukt, både fra Norden og internt, at det et stort behov for den gjennomgangen. Så den systematikken som da mangler I læreplanene, mener vi helt avgjørende, skal læreplanene bli bedre, både som styringsverktøy, men også som verktøy for lærerne. Så det vi opptatt av da at elever gis muligheter til å gå I dybden på temaer, at de utvikler former for kognitiv fleksibilitet, det vil si at de kan løse oppgaver på litt ulike måter. Det betyr at det må være flere oppgaver innenfor det samme problemet, og at de utvikler en forståelse av innholdet. Og det betyr at dette må ta tid. Dette pauseslayden. Og alle som har vært med på et EU-prosjekt ser at grensesnittet uelegant, så det betyr at det ikke Microsoft som har laget det. Dette en simulering som vi har brukt I det forskningsmiljøet som jeg en del av, I forhold til å lære elevene om naturfag. Og så har vi en diskusjon, og den pågående nå etter en ny rapport fra OECD, om IKT bra eller ikke for læring. Det et ekstremt fordommende spørsmål. Jeg vet ikke om man skal si, penicillin bra for alle, til alt, til enhver tid? Det samme nivå på det spørsmålet. Så hvordan man kan stille det spørsmålet, kan man ikke svare på. Noen svarer på det, og det faktisk litt uheldig. For man må også si at spørsmålet feilstilt. Det mulig med journalister, selv om det vanskelig. Det har jeg erfart det siste året. Det vi ser når vi studerer den simuleringen, at cirka en tredjedel av elevene sitter og klikker og får ingenting ut av det, enten de ser på outcome measures her, eller de ser på ulike parametre som påvirker graden av CO2 som slippes ut. Det de prøver å beregne et CO2-nøytralt hus, så det veldig politisk korrekt. Så har vi en gruppe av elever som prøver seg litt, de lager noen enkle hypoteser, og så tester de. De lærer får litt med seg, men de kommer ikke på det vi kaller for formelnivå. Og så har vi en gruppe av elever, og der det flest jenter, som lager seg presise hypoteser, og som tester de systematisk I denne simuleringsomgivelsen. Noen av de greier også å beherske de underliggende formlene. Så det betyr at man kan ikke svare generelt om noe virker eller ikke, for det helt avhengig av hvordan det faktisk brukes og hva som innholdet. Så uten at vi holder fast ved det, så blir alle sånne generelle spørsmål om læring og utvikling, de blir I realiteten meningsløse. Så derfor så sier vi at alle fagene skal gjennomgå en fagfornyelse, og vi har tatt hovedbegrepene fra faglitteraturen, om at fagene må beskrives I metoder, tenkemåter, begreper og prinsipper og sammenhenger. Helt konkret betyr det, et veldig godt eksempel fra Universitetet I Oslo, fra Matnat, som det heter internt, at de sier at beregningsorientert matematikk blir viktig I alle fag fremover. Ok, så da betyr det at I løpet av noen få år, så vil matematikken få en økt betydning I alle realfagene.
Og det har sammenheng med noe så enkelt som at vi har fått noe som heter en computer, som regner mye fortere. Og den kan regne på store datamengder. Og det påvirker da vitenskapsfagene. Det har en konsekvens for hvordan skolefagene ser ut over tid. Og når vi vet at det publiseres cirka 2 millioner artikler vitenskapelig i løpet av et år, så vet vi at skolefagene må oppdateres mye mer kontinuerlig enn det vi har gjort frem til nå. Jeg tok et enkelt eksempel som jeg med få faktisk forstår. Jeg jobber ikke med fysikk, så jeg kan heller ikke si at jeg skal gå inn i det. Men når vi tenker på det med læringsprogresjon og årstrinn, så betyr det at elever eksponeres først for en enkel forklaring av hva levende objekter trenger for å leve, for eksempel, i et økosystem. Så må man ha en forklaring basert på materialer, en forklaring på substans, og så går man dypere inn i en forklaring til slutt. Og den type progresjonstenkning, det den vi ikke finner i norske læreplaner. Og det betyr at det den viktigste faktoren for ny kunnskap, som tidligere kunnskap, eller prior knowledge som man vil, ikke blir systematisk utviklet over tid. Så eleven vil ikke se at de går fra en enkel behovsbasert forklaring til en anatomisk forklaring basert på et mye mer detaljert nivå. Og hvis vi ikke har de modellene for et 10-årig forløp, så har heller ikke lærerne styringsredskaper for å tilpasse undervisningen til klassen og til den enkelte. Så ønsker vi, når vi er igjennom den fagfornyelsen, at det er et mer samarbeid og en arbeidsdeling mellom fag, at det er en tydeligere ansvarsplassering. Sånn som vi har det nå, for eksempel at digital kompetanse er ingen som har ansvar for, kan vi ikke ha det fremover. Så man må bestemme seg fra for eksempel 3 fag har ansvar for at det utvikles digital kompetanse. Og det kan være norsk, det kan være samfunnsfag, det kan være matematikk, og det kan være naturfag, men noen må ha det ansvaret. Så ønsker vi at det norske skolesystemet skal være mindre sentralstyrt når det gjelder fag- og timefordeling. Vi er sannsynligvis det mest sentralstyrte landet i Vesteuropa når det gjelder det punktet. Det vil si at lærerne har liten fleksibilitet til å tilpasse fagene, og vi sier at dette skal gjøre områdesvis og ikke på fagnivå. Og det blir en utfordring for det politiske å slippe kontrollen fra Stortinget og ut til profesjonsfellesskapet. Så et par eksempler fra hva som er faglig nødvendig, hvorfor må vi fornye fagene. I matematikk er det sånn at noen av de områdene som man har kompetansemål på, har en større grad av skaper større interesse for teknologi, matematikk og naturfag senere i livet. På en stor studie i USA og England med ca. 3000 elever, så finner man at det er brøk og deling, eller det som litt mer generelt kan sies å være algebra, som predikerer utviklingen best i forhold til å skape den interessen. Og da, når vi gjør syntesearbeid, da, så spør vi hvordan ser det ut i norsk skole. Og der er vi klart svakest i Norden. Og hvis man leser de tabellene, og jeg har spurt PISA og Teams-kollegaene på UiO hvordan man leser det, så sier det at når du har 40 poeng på aksen hvor det står 500 som gjennomsnitt, så utgjør det 1 skoleår. Så i forhold til Finland da, så er vi langt mer enn 1 skoleår etter. Og dette har vi visst siden 2011. Og det er nok ikke gjort noe med det. Nå har vi fått en realfagssatsning, om den adresserer dette, gjenstår jo å se. Hvis man spør læreren om det samme, hvilke fag, hva er liksom prioriteringen av matematiske områder på 8. trinn, så finner vi også at i forhold til algebra så ligger Norge dårligst an av de nordiske landene. Dette er basert på intervjuer, data og så videre. Så det betyr at vi vet i dag mye om hva vi bør prioritere, og som vi ikke nødvendigvis prioriterer. Og hvis vi da skal få mye elever i algebra, så spørs det jo da hvordan man skal både kartlegge det, hva som er elevenes lærevansker innenfor matematikk, hva som er de vanskelige overgangene innenfor det området,
Og der trenger man et samspill mellom ulike typer av ekspertise for å få det til. Og ved UV-fakultetet så har vi knapt ekspertise på matematikkvansker igjen. Så det betyr at når vi tenker progresjon, så tenker vi læringsprogresjon dels i henhold til definisjonen i læreplanene. Men vi sier at det uheldig å bare tenke sånn, for vi må tenke mer i formativ vurdering, og tenke at det eleven gjør er å gjøre en relativ framgang, uavhengig av målepunktene, fram til et visst punkt hvor man faktisk også må synliggjøre resultatene. Så vi sier at det med progresjon må forstås på to måter, dels i henhold til kriteriene, og dels i forhold til elevenes relative framgang, som det lærerne jobber med i hverdagen, og få eleven til å gjøre det litt bedre. Jeg har et par andre vakre eksempler fra barneselskapet, men det skal jeg faktisk spare dere fra. Det noe bare forskere sier at hva betyr tid per tema? Nei, dette er ganske kjent over tid, men det er vanskelig å ta de politiske implikasjonene. Så jeg tenkte å gi dere et ordentlig eksempel på hva tid faktisk betyr. I naturfag i USA har man 65 emner på 8. trinn. Japan har 5. En kuriositet er da at Japan gjør det langt bedre enn USA på de såkalte TIMSS-testene, enten man synes de gode eller mindre gode. Norge har relativt mange temaer. Ikke så ille som USA eller i Kalifornien, men langt flere enn i Japan. En kollega som jeg nå jobber sammen på University of Berkeley, Marcel Lin, var såpass irritert over dette spredningen av temaer, at hun brukte 3 år av livet sitt på å bevise at dette er en dårlig idé. Så hun designet sammen med en som heter Douglas Clark et kunnskapsinnhold knyttet til fysikk på 13 uker, 10 uker, 8 uker, 6 uker, og anbefalingen av amerikanske lærebøker er 1-2 uker. Og under uketallet her så ligger også en timeangivelse. Testet man 3000 elever, både på multiple choice, avanserte items og kvalitative studier. Så tok man de 4 områdene innenfor fysikk, og her har dette eksempelstatus. Så ingen trenger å kunne noe om det for å forstå det som er resonemanget her. Så strømlinjeformet man de versjonene av det innholdet, sånn at man alle fikk noe om de 4 områdene, men man fikk altså ulik dosering i henhold til den ukeplanen. Aksene her er 80 og 90 er da grad av riktighet i forhold til test items og de små essayene som ble skrevet, og den andre aksen er måletidspunktene. Skalaen er non-normativ, betyr at du ikke kan innholde. Mix betyr at du kan litt, men ikke alt. Normativ betyr at du behersker det som er angitt i henhold til kriteriene, og nyansert betyr at du har en elaborert forståelse av et kunnskapsinnhold. Og her ser vi da at etter 4 uker, som er dobbelt så mye som anbefalingen, så har 80% av elevene ikke en adekvat forståelse av innholdet. Og hvis vi går helt ut på den andre aksen, så ser vi at ca. 90% faktisk har oppdatert en normativ eller en nyansert forståelse. Det tar da 12-13 uker. Hvis man god forsker som Marshall, så sier man at det var rent en slump. Så det kan ikke stemme for de andre. Det er en skrivefeil der, men det har ikke så stor betydning. Så ser man på varmetransport, så finner man akkurat det samme, med noen forskjeller. Det er fortsatt veldig få elever som etter angitt tid har en adekvat forståelse. Og her er det litt forskjell på i forhold til 12-13 uker, om man har en mer normativ eller en nyansert forståelse. Men det denne da studien og andre studier som har sett på grad av dybde i forhold til læring av kunnskapsområder, viser veldig tydelig at reduserer man tid, så reduserer man også læringsutbytte. Og da handler ikke dette om elevenes evner, men det handler om hvordan vi som forvalter systemet har tilrettelagt det.
Derfor så er det å egenskapsforklare at elever har spesielle problemer, det kan være komplisert, for det kan like gjerne være systemforhold som skaper dårlige resultater og dårlig mestring over tid. Og da er ikke det en egenskapsforklaring som vi kan knytte til individ lenger. Og det som er viktig med det her er jo at når de studerte enkelte elever, så er det de elevene som er kallet mest sårbare, som dette raskest da, når det blir en massiv eksponering for innhold de ikke forstår. Det betyr at de elevene som ikke da har en ingeniør eller en fysiker i heimen, ikke får hjelp til dette. Så hvis vi vil liksom, skape sosial, høyere grad sosial likhet, så er det hvordan vi tilrettelegger kunnskapsinnholdet og hvilke kompetansemål vi ønsker å fremme, altså helt avgjørende. Og det løses ikke ved strukturgrep, det må løses ved innholdsmessig grep. Og det er interessant da at anbefalingen er 2 uker, mens resultatene her sier at mindre enn 8 uker er ikke forsvarlig. Og det viktige ved det er at når man går i dybden på et innhold, så utvikler man de metakognitive strategiene, som man kan ta med seg videre over i nye domener. Det er ikke kunnskapsgrunnlaget så sikkert, men det er mange studier som går i den retningen. Så når utvalget er opptatt av dybdelæring og progresjon, så er det med en veldig god begrunnelse. Og den store utfordringen er jo om vi greier å få til en fagfornyelse som går i denne retningen, eller om vi fortsetter som før. Så hadde jeg lyst til å si noe om hvordan forstår utvalget skolen som system. Og noen forstår jo skolen som en del av et byråkrati, eller en byråkratisk modell, for dere som har lest og jobbet mye med organisasjonsteori, for eksempel. Med at du har kunnskapsdepartementet på toppen, og så drysser godheten ned. Hvor alt det gode må komme ovenifra. Hadde vi hatt sånne klikkere, så kunne vi spurt hvor mange som tror på det og ikke tror på det. Jeg pleier å si at så lenge jeg leder noe, så stemmer det, og hvis noen andre leder noe, så stemmer det ikke. Det synes ikke de jeg leder at var noe morsomt, sånn at de sa at det er bare du som tror det. Mens poenget er at jeg tror at utvalget legger vekt på at vi er et løst, utdanningssektoren er mye mer løst koblet. Den er mye mer enn et profesjonelt system, og det betyr at departement, direktorat og skoleeier er løst koblet i forhold til det faglige innholdet som er avgjørende for hva elevene mestrer og hvordan de utvikler seg. Så derfor så sier vi utvalget i 3 setninger, om man leser nøye det for å se det, at dette er en mye mer adekvat forståelse av skolen som system. Og det som er interessant med det når man gjør det på denne måten, er at det er i skjæringspunktet mellom skoleledelsen, lærerne og for eksempel utviklingsgrupper, som da jobber med fagutvikling, sosial og emosjonell kompetanse og så videre, hvor de profesjonelle handlingene gjøres. Så jeg sa for en god stund siden at for deres del så vil jo det å jobbe sammen med skolene i forhold til utvikling av både kognitiv, sosial og emosjonell kompetanse, da er det avhengig av at dere får et godt gripetak inn i disse 3 små subsystemene på ulike måter. Og det er en utfordring å få sånt tverrfaglig samarbeid til å virke, men utvalget er opptatt at det er dette som kan drive profesjonsutviklingen framover, både empirisk og normativt, nettopp fordi at det er her møtet mellom elever og lærere faktisk skjer. Så når vi er opptatt av de kompetansene, så er det her de kommer til uttrykk, og de subsystemene rundt departement, direktorat, skoleeier, har deres jobb er å skape gode rammer sånn at dette faktisk kan skje, og nok ikke gå så mye inn i detaljer. Og det er jo en policy-trend i mange felt, at de som er høyt opp vil drive med det som kalles for soft governance, og det betyr at de egentlig vil løpe rett fra departementet, direktoratet eller skoleeiernivå og inn i klasserommene. Og det er jo ikke der de har spisskompetanse. Så det er altså noen rom for profesjonalitet som også er viktig å forholde seg til når man skal utvikle
grunnopplæringen. Så det som, som utvalget opptatt av når vi sier at man må ha en grunnleggende sett en dialog i sektoren for å utvikle den, så er vi opptatt av hvilke av de subsystemene som skal være sterkt koblet, hvor det skal være stor grad av styrke, og hvor man kan tillate det er løsere. Det er opplagt at målstyring har kommet for å bli, så noe resultat av oppfølging må vi regne med. Men det er også opplagt at forhold mellom læreplaner og kompetansemål, analyser av praksis og funn fra klasserommet, der gjenstår det mye arbeid. Og de studiene vi har som ser på hvorvidt lærere og skoler bruker funnene fra klasserommet for utviklingsarbeid, de er veldig mangetydige, og det er en veldig høy grad av variasjon mellom skoler hvordan de håndterer det. Så når ulike typer verktøy og analyseredskaper kommer til skolen, så er jo det også, krever det en kompetanse i å tolke det på gode måter, sånn at det blir produktivt for elevene over tid. Og det er ikke noe nødvendigvis som lærerne har med seg gjennom grunnutdanninga. Så det betyr at man jo er avhengig og i lange perioder av mest spesialisert kompetanse for å kunne gjøre det arbeidet. Et par eksempler mot slutten. Det er jo ikke bare de altså elevene som, som har ofte negativ mestringsopplevelser og eventuelt faller fra over tid. Man må være opptatt av, de elevene som presterer godt også. Og en meta-analyse fra Patricia Murphy og kollegaer fra 2009 har sett på hva som egentlig kreves for at elever skal forstå kompliserte og sammensatte tekster. Og da sier de at elevene må kunne planlegge, gjennomføre og evaluere sin egen læringsaktivitet, og de må gå inn på prosesser som innebærer tolkningen av, enkeltelementer i teksten. Og en stipendiat som jeg er veileder, hun fikk prøveforelesningstema i går. Det er 9 ord, og vi satt 1 time for å diskutere hvilket nøkkelord som var det mest sentrale. Jeg var kanskje overdrevet og litt nerdete, men vi hadde det også veldig morsomt. Så til slutt så måtte en av oss løpe. Men det betyr at man må også gå veldig detaljert inn i tekster og se hva som er innholdet, og hva som er overordnet og underordnet, og alle som har lest en komplisert fagtekst vet at det ikke er trivielt. Man må gjøre en kritisk vurdering. For eksempel hvis det er funn i en tekst, holder de, er metodene klare og så videre. Man kan problematisere innholdet, og det med problematisere innholdet er spesielt spennende, fordi det funnet går helt på tvers av ulike læringsteoretiske tradisjoner, enten man er mer kognitiv eller mer sosial, så finner vi i mange av studiene våre at det å gå i dybden er en del av å problematisere selve innholdet. Sette sammen ulike tekstelementer, skrive om og ha en dyp forståelse av innholdet, er det som Patricia Murphy og kollegaene finner som gir en dypere tekstforståelse og ikke da mer overfladiske strategier. De utdyper det i form av at elever da må trene på å kunne argumentere for handlinger og påstander, trekke konsekvenser av bevis, forklare hvordan man tenker og bedømme oss videre. Og de må også utvikle kriterier for å, gjøre vurderinger. De undervisningsmetodene som kan stimulere til avansert lesning er dialogiske, de er altså ikke formidlende. Så det betyr at lærerne må ha et, bredt repertoar. De må være undersøkende i selve teksten, altså hva er man ønsker å finne ut. De må gi elevene relativt stor plass til å ytre seg, artikulere seg og bruke språket sitt. Og det betyr at læreren må bruke varierte og tilpassede metoder. Så det er en annen lærerrolle og en utvidet lærerrolle i forhold til de fagspesifikke kompetansene og for å greie å integrere fagovergripende kompetanser, sånn som utvalget beskriver. Til slutt. Vi mener at det må være færre kompetansemål enn det som er nå. At de, altså kompetansemål er for mange, og man får sånne lister med sånne ticking-funksjoner, hvor du bare tikker at nå har jeg nådd dem. Det er ikke bra over tid.
altså da mister læreren det profesjonelle rommet sitt, hvis det er det som skal være ideen. Vi må ha tydeligere progresjon mellom trinn, og der får vi en diskusjon som man sier at vi anbefaler fra 1 til 3, 1 til 4, og så videre oppover. Noen kommuner kommer til å legge seg på hvert trinn, og det må man si at det er opp til skoleeier faktisk å bestemme. Og så sier vi at gitt variasjon i nasjonalt mellom skoler, så må man ha læreplaner og veiledningsmateriell. Etter kunnskapsløftet så løp direktoratet, nasjonale senter og så videre etter skolen med veiledningsmateriell. Nå må det være mye mer samkjørt, og det var noe av det viktigste man lærte sist. Så sier vi at den profesjonsutviklingen som må skje er helt avgjørende. Og at den delvis er basert på erfaringsbasert kunnskap, men også mer vekt på forskningsbasering, og at man bruker aksepterte metoder uten at det er en metodetvang. Så sier vi at det arbeidet som noen vil kalle en tidstyv, men som vi mener er helt avgjørende for skolenes utvikling av profesjonalitet, er at det må være et læreplanutviklingsarbeid som skjer på den lokale skolen, og at det er en del av kompetanseutvikling og kapasitetsbygging. Og jeg kunne gitt et eksempel fra Finland, men det tror jeg alle er dundrende lei å høre om nå, hva de har gjort, for de har gjort akkurat dette nemlig. Så har, til slutt så har jo utvalget vært bestått av litt ulike typer av kompetanse. Dels forskere som er selv fra litt ulike felt, og som også har forsket på skolen i mange år. Dels ledere og skoleledere og aktører som har jobbet lenge som lærere, og noen aktører som har stått, som gir et sideblikk inn på skolen som samfunnsaktører. Og det har gitt en veldig høy grad av dialog innad i utvalget, sånn at vi har måttet, vi som tar mye av det for gitt i skolen, har måttet også artikulere oss i forhold til hvorfor dette er viktig, hvorfor formålsparagrafen er viktig, og hvorfor skolens verdigrunnlag er viktig. Og ingen av de er å betvilte, men vi har fått det eksplisitt opp. Og så har de som har fulgt arbeidet vårt sett at vi har jobbet i full offentlighet. Det betyr at utvalgsbloggen har vært tilgjengelig for alle, og hvor alle har kunnet følge arbeidet og gi innspill. Så når vi disse dager gjennomfører to høringskonferanser, en i Oslo forrige uke og en i Trondheim i morgen, så er jo dette en forlengelse av det offentlige arbeidet som vi har gjort. Og det kan jeg med hånda på hjertet si. Uten bloggen og alle innspillene, så ville ikke dette arbeidet hatt de nyansene som vi mener at det har. Og så er det jo ingen andre enn utvalget som er ansvarlig for konklusjonene. Men man kunne bruke en metafor at man trenger både en social mind og en distributed mind for å komme fram til et sånt resultat. Dette er ikke noe som noen greier å tenke i en rom, men at det er et stort kollektivt prosjekt med å få fram de forslagene som vi har gjort og de analysene som vi har gjort. Og med det så takker jeg for oppmerksomheten, men vi har fortsatt 7 minutter til spørsmål. Så det er 7 minutter til spørsmål, så det er mikrofoner på vandring her. Eller kommentarer. Eller protester. Alt er mulig. Ja. Hei. Du, det her med dybdelæring, det var interessant. Jeg tenkte på det her med den spiralmetoden som har vært brukt i matematikk nå i flere 20 år. Norsk skole som vi har hentet fra Amerika. Ja. Den kan vel ikke fungere i forhold til det som du sier nå da? Spiralmetoden kommer jo fra en mann som er 100 år og fortsatt i livet, som heter Jeremy Bruner, som er en legende for mange av oss. Nei, det er et spørsmål, fordi at man har jo prøvd ut de prinsippene, men ikke greid å realisere det. Så vi mener jo at matematikkfaget, sånn som det blant annet er gitt et eksempel på utvalgsarbeidet fra Matematikksenteret i Trondheim, må gjennomtenke det, om det er andre prinsipper man bør legge vekt på nå, for også å få et brudd med spiralprinsippene. Prinsipielt så burde de spiralprinsippene faktisk kunne virke, men empirisk sett har de ikke gjort det. Og da er det mulig at man må liksom rekonseptualisere det feltet på en annen måte, og det er det eksempelet i utredningen som
som Mattsenteret gjorde for oss. Og de vektlegger jo da noen andre dimensjoner enn det man vil finne i den spiralmodellen. Så vi kan ikke tilskrive den modellen som det svake nivået i matematikk som vi har her i Norge da? Nei, det mener jeg jeg tror alltid man må skille mellom modellen og hva som blir gjort i praksis. Så jeg liker sjelden å skille på modellene, men det kan hende at jeg har noe med at jeg yrkesskadet og at jeg glad i modeller selv. Modellen kan jo også være feil og i misvisende retning, det må man jo også se. Ja, vi har tid til et par spørsmål til. Bak der det. Jeg tenker vel at det du sier, det er vel noe som en har på mange måter vært oppmerksom på, at å lære noe er å lære det ordentlig, slik at en faktisk forstår hva det handler seg om, men det er også det er litt sånn formaldannende å lære ordentlig, tenker jeg. Og det er noe vi har visst da. Og der kommer jo det med spiralprinsippet inn på den måten at la oss si at en del av de elevene som er innom et tema i matematikken, og trenger mye tid og ikke får den tida, og kanskje får noen få repetisjoner, ikke sant? Neste gang de skal begynne på det temaet igjen, så husker ikke de at de har hatt det før. Så slik sett vil jeg nå mene at en del elever som er avhengig av å få løst mange oppgaver, ikke får muligheter til å lære ting ordentlig, og dermed så får de heller ikke den byggestein som neste nivå skal bygge på. Det er også interessant at når common sense erfaringer og forskningen er enige, og så ser systemet helt annerledes ut. Det må være mulig å få de besluttende myndigheter til å ta konsekvensen av. Og det er jo interessant nettopp at vi har jo ikke studiespesialisering som del av vårt mandat, men de mest begeistret deltakerne jeg møter på konferanser som denne er de som gjør det. For de sier at de elevene, det er så mye de skal gjennom, at du får virkelig sånne negative mestrings- og læringsspiraler gjennomgående for de elevene. Og elevorganisasjonen som jeg etter hvert har fått den dypeste respekt for, som gir også kloke innspill. De har vel gitt den største anerkjennelsen jeg kunne få i hvert fall, og de sa at det utvalget og du har tenkt er skikkelig radikalt. For det er ikke den skolen vi har opplevd. Så jeg blir myk om hjertet når jeg møter Kristoffer Hansen fra elevorganisasjonen, en usedvanlig flink ung mann. Som sikkert blir noe stort i livet. Men det er også en slags validering av den diagnosen som vi har bygd opp gjennom analysene, og si at den treffer både lærerne, men den treffer også elevene som har dette som ferske erfaringer fra gjennom skoleforløpet sitt. Så det blir veldig interessant nå videre, gjennom en eventuell stortingsmelding og så videre, om man tør å ta konsekvensen av det som vi nå sier at dette vet vi. Vi vet både erfaring, men vi vet også systematisk. Flott. En applaus til Sten Ludvigsen. Du har hatt en lyderforsamling med deg, og jeg tror at vi sitter, i hvert fall opplever jeg at dette her er viktig stoff, og vi kommer til å komme tilbake og høre og få drøfte dette i ulike sammenhenger i tida fremover. Og det tenker jeg er viktig for ungene, ungdommene våre, først og fremst. Tusen takk for at du ville være med oss. Du skal få en symbolsk gave ved å bidra til minerydding, som Norsk Folkehjelp gjør. Takk skal du ha.